Ole Johan Bakke, du sentralstyremedlem I Legeforeningen. Hvorfor skal fastlegene ha en portvoktende rolle, mener du? En god portnerrolle et godt tiltak for å sikre gode og likeverdige helsetjenester til befolkningen. På hvilken måte da? På den måten at man sikrer at de pasientene som skal til spesialisthelsetjenesten kommer dit, og de som kan håndteres I primærhelsetjenesten blir behandlet der. I den forbindelse, hvor viktig god helseledelse ute I kommunene da? God helseledelse viktig både generelt og I denne sammenheng. Vi vet at kommunehelsetjenesten underledet, spesielt medisinsk underledet. Og det å sikre kvalitet, spesialistutdanning, likeverdighet I det tilbudet som ytes, det må det ledelse til for å få til. Tor Iversen, du samfunnsøkonom og har sett litt på rett og slett samfunnsøkonomien I forbindelse med portnervokterrollen. Hvor god samfunnsøkonomi det at man må gå via fastlegen for å komme til spesialisthelsetjenesten? I rapporten vi har skrevet begrepet diagnostisk presisjon sentralt. Det rimelig å tro at den diagnostiske presisjonen som fastlegen har betydelig bedre enn den diagnostiske presisjonen som pasienten har selv. Dermed, ved å gå via fastlegen, det grunn til å tro at flere av de pasientene som ikke trenger henvisning, faktisk slipper å oppsøke spesialisthelsetjenesten, samtidig som flere av de pasientene som faktisk trenger å oppsøke spesialisthelsetjenesten, får anledning til det. Hva forbedringspotensial, om jeg kan stille deg det spørsmålet, I et samfunnsøkonomisk perspektiv her? Den rapporten vi har skrevet har tatt utgangspunkt I begrepet en modernisert portnerrolle. Vi har da undersøkt nærmere tiltak som kan bidra til da blant annet at den diagnostiske presisjonen blir bedre innenfor fastlegeordningen. Og det dreier det seg om mange typer av tiltak som dialog mellom spesialisthelsetjenesten og fastlegekontorene. Bedre diagnostisk utstyr på fastlegekontorene, og ikke minst tiltak som bidrar til bedre kontinuitet i forholdet mellom pasient og fastlege. Som vi tror alle tiltak som kan bedre den diagnostiske presisjonen, og dermed legitimiteten I befolkningen til portnerordningen. Ole Johan, hva slags inspirasjon får dere I arbeidet med å styrke primærhelsetjenesten av disse funnene I rapporten? Det fremstår ganske åpenbart at en velfungerende fastlegeordning det som skal til for også å sikre en velfungerende portnerfunksjon. Og det betyr at fastlegeordningen må sikres rammevilkår og styrkes på en måte som gjør at legene kan gjøre denne jobben på en god måte.